Hallo, det er Mikael Winger. Jeg driver og hjelper til å prøve å finne han der Frank André Gundersen, ja, som er borte oppe i Nes. Så vi har funnet han. Så jeg kommer bestandig til å være takknemlig. Jeg bare ser han går oppover. Han klatrer oppover. Det er en plass hvor jeg, og da hører jeg jo dette vannet veldig tydelig, da. Så må han gå nå, og må jeg starte å snakke med han, kjenner jeg han veldig godt. Og det er tydelig at vi går riktig retning, for jeg kjenner han bedre enn noen gang. Ja. Smertene plukker jeg ikke opp nå, men jeg får den der indre frysningen. Nei, jeg tenker vi bare må ringe politisjefen Tore Salvesen, ja, så si hva jeg egentlig føler. Nei, men det er veldig, veldig interessant, spesielt når datoene er sånn som de er.